gjenspeiles ved bruk av full tilleggskostnad. I slike situasjoner skal det utvises svarsomhet ved tilordning av faste indirekte tilleggskostnader. I slike situasjoner skal det utvises svarsomhet med tilordning av faste indirekte tilleggskostnader. Sånn at vi kan være obs på det, at det kanskje at det blir for mye varekost som ligger der. Det er klart at uansett så skal vi jo gjøre den testen mot virkelig verdi. Hvis det på en måte baller på oss for mye, så skal det jo... Det her er... Det er egentlig ikke sikkert at kalkylene er feil, men vi må jo uansett teste også mot virkelig verdi. At ikke til sammen er varelaget der nå, i og med at vi ikke har fått solgt det. At det egentlig den anskaffelseskosten som ligger der er høyere enn virkelig verdi. Vi snakket med en økonomi... Den som jobbet i produksjonsbedriften en gang, og dem... Av og til så, de, på en måte, de måtte gå hjem kalkylene sine, for egentlig så... De var i et marked der det var stor usikkerhet, variasjoner knyttet til salgsverdien. Da. Og de måtte gå hjem kalkylene sine, for egentlig så ble kalkylene svært ofte medført at anskaffelseskost ble høyere enn salgsverdien. Men det trengte nødvendigvis ikke være noe feil i det, men de måtte jo uansett gjøre testen mot virkelig verdi. Og hvis det sånn var at virkelig verdi alltid var lavere enn anskaffelseskost på varene, hva var resultatet da? Det bare tidsspørsmålet før det er ferdig, sant? For du kan ikke drive å ha anskaffelseskost med høyere enn virkelig verdi på lang sikt. Da er det jo konkurs. Hele poenget er at du skal tjene på det her. Men at det av og til kan oppstå ukurans, det er selvsagt kan være ofte være et tilfelle. Jeg ærger meg litt den her at vi forsvant ut av tavla her, altså, men poenget er at i C nå så blir plutselig anskaffelseskosten redusert med 2 per enhet, ned i 1 million, og virkelig verdi, den blir faktisk 1 høyere per enhet, og øker da med ytterligere 20 000. Og derfor, ja, det, jeg tror det er den enkleste delen kanskje av hele oppgaven, så det får holde. Det var godt feil ble gjort der. Ja, spørsmål? Henger dere med? Så noenlunde, vi skal jo også bevege oss en del inn på flere oppgaver her og gå også gjennom en del. Når det gjelder dette med inntektsføring, så skal vi ta det mer i detalj knyttet til varer og tjenester og en del andre ting senere. Vi skal gå gjennom det diskusjonsnotatet. Men poenget der er jo at dere i hvert fall har nok noe til å... Dere har i hvert fall fått inn det, at det er overgang av risikokontroll som er bestemmende for tidspunkt for regnskapsføring av et varelager, når det er solgt. Ja, det har vært gjennom anskaffelseskost, det har vært gjennom virkelig verdi og sånt, og forskjell på faste og variable fulltingskostnad og variabeltingskostnad og endring av regnskapsprinsipp, ikke minst, og det skal vi også komme en del tilbake til da. Hvis vi da går tilbake på det notatet vårt forelesningsnotatet vårt knyttet til omløpsmiddel, så hadde vi da gått gjennom dette med kundefordringer, hvor det var viktig å differensiere mellom avsetning og avskrivning av kundefordring. Det kom jo også fram i det eksempelet som vi delvis så på da. Jeg skal bare nevne kort at det var et spørsmål i pausen som vi godt kan ta opp her nå, det at i det oppgaven, i det eksempelet knyttet til kundefordringer, eksempel 1, så var det egentlig oppgitt et resultat for skatt på 200 000, og så blir grunnlag for betalbar skatt, eller skattemessig resultat, 265 000. Og metoden her er jo, jeg kunne godt ha omarbeidet løsning for laget der, for metoden er jo akkurat den samme som vi har brukt, nemlig at du har per UB da, så har du en regnskapsmessig verdi, en skattemessig verdi og en midlertidig forskjell.
Og poenget er jo her at du hadde kundefordring med pålydende 1400 og 1400. Og så hadde du avsetning regnskapsmessig med 100 per UB og 35 skattemessig. Det var den sjablongregelen som vi beregnet her oppe. Og det gjør jo at du har balanseverdi netto for de to på 1300 her og 1365 her. Og det gjør at du har en midlertidig forskjell på 1300 minus 1365, som er 65 i minus. Per IB så hadde vi ingen informasjon om kundefordringa. Annet enn at de sa at regnskapsmessig verdi er lik skattemessig verdi. Og det gjør jo at midlertidig forskjell er lik null. Sånn gjør at midlertidig forskjell er lik null. Og da har jeg sagt til dere at når det gjelder den overgangen, start med resultat før skatt på 200. Og så når det gjelder endring midlertidig forskjell, så har dere lært fra tidligere kurs at fortegnsbruken er IB minus UB. IB-en her, den er 0. UB-en er minus 65. Ikke ta minus parentes da, for da er det rett at du ikke frivillig bare tatt sånn minus 65 der. Minus minus 65. Det gir pluss 65. Og grunnlag for betalbar skatt blir 265. Som vist her da. Og bare spørsmålet om det er sånn underpunkt for dette her. Jeg bør egentlig kanskje endre løsning for laget slik at det er satt opp etter malen her, for det er en mal som vi kommer til å bruke på alle løsningene, de fleste løsningene, og sette opp midlertidig forskjell på en måte. Og det var ikke så forskjellig fra det dere har brukt før. Nei, det er jo samme prinsippet, men da får du den inn meg i sånn stødig bruk av fortegn, og det er litt greit å vite. Og liksom kunne drille inn, slik at man kan få til eksamen, og så man plutselig glemmer litt logiske sammenhenger. Ok. Da er det en liten del til som står igjen fra dette med omløsmiddel, nemlig punkt 2, artio, disartio. Tungvint ord for valutagevinst og valutatap. Dis, altså artio er valutagevinst, disartio er valutatap. Et fremmed ord da. Og der har vi regnskapsloven paragraf 5-9. Hva sier den da? Den finner dere på side 1002, ja. 5-9, der står det innmarkkortparagraf, det er en linje. Pengeposter i utenlandsk valuta skal vurderes etter kursen ved regnskapsårets slutt. Men hva er pengeposter da? Det var jo sånne som, sånne som står oppført med penger, han har sagt. Som har en valør i valuta. Altså for eksempel kundefordringer, kontantbeholdning, altså bankbeholdning i utenlandsvaluta, og leverandør i utenlandsvaluta. Det er på en måte, hvis de er pålydende et pengeposter, er de som er pålydende et pengebeløp. Og hvis det da er i utenlandsvaluta, så skal det omregnes på landsdagens kurs. I før en del, det er ikke så mye utenom lenger, det er ikke med revisjon, det er med litt regnskapsføring og et sånt investeringsselskap, og de investeringsselskapene har for eksempel en bankkonti i US dollar. Og da fører jo det i norske kroner til, hver gang den beveger seg, så må jeg konvertere transaksjonen til kursen på transaksjonsdato. Men så står det plutselig igjen, da, la oss si $10,000 på kontoen. På bankkontoen,
1312. Og så står det bokført da i... Ja, jeg kan godt vise deg, bare sånn, for det, i praksis har dette her litt å si. For at du fører jo transaksjoner gjennom året til de kursene som per dato. Så tenk du at jeg har ført dette her, og så står det da til sammen, så står det til slutt en US-dollar beholdning på 10 000 per bankkontoen. Og den kontoen står bokført til 580 000. Jeg husker ikke hva dollarkursen var per siste nyttår da. Jeg kunne avslutte, men jeg glemte noe. Det spiller ingen rolle, men så sier nå at den kursen plutselig er 6 kroner da, per 31.12. Hva gjør jeg da? Altså, jeg har en bank i balansen. Så har jeg en bank, US dollar, innskudd, på 580 000. Og så må jeg måle det til balansdagens kurs, som er 600 000. Og myndighetene sjekker at det skal da stå som 600 000. Hva gjør det da? Jo, de må opp til balansdagens kurs. Og hva er differensen da? Valutagevinst. I resultatregnskapet så fører du da en valutagevinst på 20 000. Men så er det faktisk også sånn da, at det selskapet der, etter hvert fall et av selskapene, har en euro-lån. Et lån tatt opp i euro. Hvorfor tror de har lån? Jeg kan ikke gå så mye inn på valutatriksing her, men de har tatt opp et lån i euro. Når euroen hadde ganske høy kurs, så de fikk inn meg mye norske penger konvertert, norske kroner. Og grunnen til at de gjorde det, er at de har mye inntekt av euro. Og så bruker de inntektene i euro til å betale ned det lånet med. Da slipper du på å få valutaeksponering. For da tar du euroinntektene dine og betaler ned eurolånet. Så har du ikke noe risiko knyttet til det. Og grunnen til at vi gjorde det var at på det tidspunktet det lånet ble tatt opp, så var det innmari god kurs, slik at vi fikk en god eurokurs i norske kroner på det. Men poenget da er at tilsvarende, det lånet, la oss si at det står 1000 euro da, i UB, og så står det, la oss si, bokført til 7,8 millioner. Det må regnes om til norske kroner per 1.30-12 kurs. Og hvis vi tenker oss den 1.30-12 kursen da var 8, så blir jo norske omregninger 8 millioner norske. Da må jeg kostnadsføre tilsvarende 200 som urealisert tap på det lånet. Det er fordi at det er pålydende i euro. Så både inntektsposter og altså alle typer poster hvor du har pålydende i valuta. Det kan være valutalån, valutainnskudd, altså i bank. Og så kan det være for eksempel hvis du har fakturert i dollar, slik at du har en kundefordring i dollar, eller valuta, eller du har en leverandørgjeld i valuta, så skal alt dette her omregnes til balansdagens kurs. Årsskift. Derfor har du på slutten av året så en haug med sånne korreksjoner. Valutakorreksjoner før du avslutter regnskapet. Hva med et varelager da? Nei, varelageret er kjøpt og betalt, og det er jo et varelager som ligger der. Anskaffelseskosten er allerede i norske kroner. For at det er jo ikke noe valuta på det. Men du har en anskaffelseskost basert på transaksjonsdagens kurs når du kjøpte den varene. Men det er ikke valuta eksponering i varene. Men det er klart du kan jo ha en valutaeksponering i form av for eksempel at saksverdien går ned på varene dine fordi at valutakursen har gått ned. Men det er en annen skål. Da tar vi pause der, og så skal jeg gå igjen til eksempel 2, så vidt med dere i pausa. Og så tror jeg skal begynne på notatet når det gjelder anleggsmiddel, men det er ingen katastrofe at dere ikke har tatt ut det enda, men dere bør i hvert fall ta det ut til mandagen. Men vi kom såpass langt at vi gjør det sånn. Må jeg ha fri bane her?